NRK. Da går vi i gang med radioresepsjonens postkasse. Post, post, post. Radioresepsjonens postkasse. Postkasse, postkasse. Postkasse. La oss begynne med litt sånn enkelt spørsmål som jeg tror vi kan rydde opp i ganske kjapt her. Det er fra et spørsmål fra Kjetil her, eller Ketil, ikke vet jeg. Kan Tore prøve å bruke litt kortere setninger slik at vi slipper å høre at det samler seg mye spytt i munnen hans? Mm. Kan du slutte å bruke så lange setninger, Tore? Ja, eller jeg har egentlig ikke lyst til å slutte å lage så lange setninger, men jeg kan bruke komma oftere. Grunnen til at jeg har så mye spytt... Så du får svelget unna hvert komma? Grunnen til at det ble et problem akkurat i dag er fordi Bjarte har med seg Fisherman's Friend Piller til alle i redaksjonen. Ja, det er for at ikke vi skal bli sår i halsen. Det er det. Ja. Fint, men da tar du etterretning. Jeg tar det etterretning. Ja. Jagis har, han har mistet, han har glemt PIN-koden til Mastercardet sitt. Hva er PIN-koden på mitt Mastercard, spør Jagis. Bjarte, hva kan det være? 3612. Ja, det kan det være. Eller det kan være 5782. Det har jeg på mitt Mastercard, så du kan jo prøve det, Jagis. 1164. Ja. Et av disse tre er det. Ja, bare hyggelig. Ja, jeg pleier å føne skrotum og området rundt etter en god dusj, da jeg synes dette føles utrolig behagelig. Er det dette noe dere pleier å gjøre? Med vennlig hilsen, Gunn. Det var veldig spennende å høre, for det for 3-5 år siden så hadde jeg akkurat den samme rutinen, faktisk. Med hårføner? Med hårføner, ja. For ja. Å bli, ja, da faktisk hadde jeg en rutine om at jeg fønet hele kroppen. Jeg fønet alt fra topp til tå, slik at jeg ble knusktørr etter at jeg var ferdig. Først tørket jeg meg, frotterte jeg meg. Er det sant? Ja, og så fønet jeg hele kroppen, og da blir man helt tørr. Og det er så fantastisk deilig følelse. Det er selvfølgelig, blir man jo klam igjen med en gang når man begynner å gå. Hvor er det du skal den? I stua. Du går fra badet, etter å ha fønet deg, så går du til stua, og så siler svetten igjen. Jeg sa ikke det, det var å sette seg på spissen. Ja, det var det. Det elsker vi å gjøre her i radioresepsjonen. Men du bruker det... veldig jævlig lang tid på badet. Hvem, jeg? Du, ja. Jeg og Gunn. Nei, ikke Gunn. Du, vi snakker om deg nå, Sten. Nei, altså jeg brukte ikke så lenger tid. Jeg frotterte først kroppen og håret, sånn som man vanligvis gjør. Så tar man den ekstra runden for å bli skikkelig tørr. Det kan være litt farlig å bli for tørr, for da kan man få sånn tørr og knuskete hud. Men da skal du bruke fuktighetskrem. Det som går an å gjøre, det er å smøre seg med fuktighetskrem, og så ta en runde med føneren en gang til, for å liksom, ja, tørke det inn i kroppen. Det er som å smøre en god støvel. Hvis du jobber i NRK, så har du tid til dette her om morgenen, for da kommer man sånn i 10-11-tiden, og da har man et par timer da på morgenkvisten. Men anbefalt så prøver jeg i hvert fall en periode. Jeg vet ikke hvorfor jeg sluttet med det. Ja. Tror jeg for det føneren min ikke tykker? Jeg tror jeg skal... kan du ikke snakke? Hva er det sagt nå? Nei, ikke noe. Men Gunn, jeg skal jammen prøve det selv. Jeg tror ikke jeg vil ha den varmen. Jeg tror du tar ut varmeelementene, sånn at jeg bare får en slags vifteeffekt. Da bruker du også veldig lang setning, da. Ja, jeg kjenner spyttet samles opp. Jeg bare replikk. Ja. Det er også sånn kulleføning på mange hårtørrere, i hvert fall den dyrere sorten. We applaud you. You have so much knowledge. Fantastisk. Hva skal vi se? Er det noen andre spørsmål her, gutter, som dere vil ta tak i? Jeg er ikke redd for å bruke lange setninger. Ja. har dere noen peiling på sykdommer, gutter? Har en stor grønn bylle på nesen, og det er ikke jeg, programleder Sernesdagen, som spør om dette. Det er en lytter, en anonym lytter. Og det skjønner jeg godt. Det kan jo være at du har veldig tynne nesevegger, sånn at det er innholdet fra nesen som har begynt å tyte ut. Det er en busebyll? Ja. Uff da! At du har altså, nesevegger som er så tynne som blåpapir, er det at man kan se snøret igjennom? Jeg sa ikke se igjennom, men tenkte mer at de har trengt igjennom. Og at det er absorbert opp igjennom? Ja. Det er ganske ekkelt å tenke på at i det man klemmer av det man tror er en litt stor grønn kvisse, så kommer det busemenner ut og hilser på. Hei, hei, hvordan står det til med deg? Og så må du tråkke på dem for å ta livet av dem, ja. Ja, så hvis jeg skal si noe, hvis jeg hadde hatt en byll, så hadde jeg prøvd å klemme det vekk og fjerne det, ta det vekk på alle mulige måter. Kanskje med en liten skalpell, hva vet jeg. Jeg ville gått til fastlegen og hørt hva det var. Ja, kjempelurt tips. Ta et spørsmål til før vi går videre i sendingen, gutter. Ja. Er det i orden at jeg tar livet av han som nettopp tuppet meg i nøttene med verneskoene sine? Spør Morten. Altså, ikke ta livet av en lemleste, tror jeg skal være i orden. Ja, eventuelt tuppe nøttene tilbake. Ja, ja så, altså Hans, et øye for et øye, er det ikke det heter? Ja, det er jødene mener det. Jødene mener det, og jeg er enig med jødene i det. Ja, ok. Nøtt for en nøtt. Nøtt for en nøtt, ja. Sånn er det. Tupp i nøttene. Ja, men det er fint. Og flere spørsmål ønskes inn til oss i radioresepsjonen. Skal vi ta ett spørsmål til? Ja, det var så gøy. Skal vi se om vi har noen her, da. Jeg må selvfølgelig la lete. Hva synes dere, 50 eller 100, hva er best? Hilsen Jon Melon. 100? Da sier jeg 50. Jeg sier 100, ja. Ja.
postkasse. Radioresepsjons postkasse. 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 Radioresepsjons postkasse. Postkasse. Det er det, og mange spørsmål kommer inn til oss. Det synes vi er veldig, veldig hyggelig. Og det er noen som lurer på, leser alle meldingene? Er alt dette manus? Det er veldig lite manus dessverre, kanskje, i radioresepsjonen. Så vi leser alle meldingene. Ikke alle kommer dessverre på lufta. Ikke alle er gode nok, og noen er litt oppskuende, mens andre bare er litt for kjedelige. Men det er mange bra også som ikke kommer på lufta. Så vi må ta et valg, og jeg som ansvarlig redaktør tar det til valget. Kjør på! Jeg er klar! Kom igjen, Tore! Anonym har sendt inn tekstmelding og, og spør hvorfor er alle anleggsmaskiner gule? Ja. Det forstår jeg at du velger da å være anonym når du sender inn et sånt spørsmål. Det er nesten så det ikke kommer gjennom min sensur. Ja. Men hvorfor alle anleggsmaskiner er gule? Vet du det, Bjørte? Jeg har tenkt litt på det. Kjør på. Jeg tror det er fordi at de er mer synlige da når de er gule. Du prøver å være sånn, sånn flink og filosofisk, kanskje, Tore? Ja. Ja, klarer ikke helt. Faller litt gjennom, det faller litt gjennom. Men jeg, like jeg har litt signal... kortere setninger. Det har du. Det kunne like godt vært sånn signalrød da. Jeg har en bedre signalrød. Filosofen har et svar på det. Vi har et filosofisk svar på det i hvert fall. Ja. Og det er at jorden og solen. Solen er kilden til alt liv på jorden. Det stemmer. Den skaper det som er på jorden, og det er jo anleggsmaskiner også. Tore, you blow me away! Kjempebra. Så det er grunnen til det. Solen gir liv. Det er i hvert fall en forsøk på en filosofisk begrunnelse. Ja, og det er bra. Vil du at han skal suge deg av gårde? Hva sa du? You blow me away? Ja, nå... Jeg orker ikke gå dit. Kan man blande ulike matvarer? Og ende opp med noe giftig? Spør Vegard oss, for eksempel brunost og svolværpåsteg. Kan man, er det noen som har prøvd det? Jeg tror det er veldig viktig å få de riktige andelene av hver. Kanskje altså hvis man har 1 gram brunost da, ja. Så kanskje blir det en dødelig blanding hvis man har da 20 gram med svolværpåsteg. Jeg vet ikke, men det finnes sikkert en mulighet for det. Mm. Hør med ditt nærmeste bibliotek. Ja. Hvis du tar og så blander brunost og svolværpåsteg opp i en flaske og lukker den igjen, har den hermetisk tett i et par tre år, ja. Lukker den opp igjen, så tror jeg ikke du har lenge igjen hvis du smaker på det. Tror du ikke at hvis du hermetiserer svolværpåsteg og brunost og... Hvis du ikke hermetiserer det? Du bare lufter en flaske, og så åpner du det et par-tre år etterpå. Ok. Plasserer det i en bygning, åpner den flasken, så vil hele bygningen rase sammen. Ja, bra spørsmål. Er det sant at dere virkelig ikke har lest noen av tekstmeldingene som har kommet inn? Er jeg som må lese alle? Er det riktig? Det er riktig. Ja. Ja, da får jeg jobbe litt videre her. Jeg kan ta inn deg. Ja, hvis du har et spørsmål. Ja, Vibeke som lurer på hvor lenge radioresepsjonen har holdt på. Hun synes det er et ganske charmerende program. Ja, vi har jo vært litt av og på opp gjennom historien, men vi har jo holdt på i en 60-70 års tid. Ja, 60-70 års tid. Ja. Det morsomme var at for ikke så lenge siden så fant jeg et ganske gammelt opptak med radioresepsjonen. Jeg tror dette opptaket er et par 63 år gammelt. Oi! Gammelt, har du lyst til å høre på det? Ja, det blir moro å få gjennom med det, for jeg tror ikke jeg har hørt på det. Jeg har ikke hørt siden på vi sendte direkte den gang? Nei. Vi hører på det. Ja. Hurra! Yippie! Bravissimo! Radioresepsjonen er tilbake igjen. Mitt navn er Steine Sagen. Jeg heter Tore. Jeg heter Bjerte. Men vi pleier å kalle Tore for Ulvungen, og Bjerte for Vaktmesteren. Og meg kaller dere... Vildstyringen! Radioresepsjonen med Ulvungen, Vaktmesteren og Vildstyringen. Sommer... Nei, gutter, nå må dere følge med. Ja. Vi skal følge med vildstyringen. Sommer. Ja, det var noe helt annet, gutter. Men nå skal vi høre en grammofonplate. Vildstyringen. Ja, hva er det, vaktmesteren? Kan vi høre noe med Nora Brakstedt? Ja, Nora Brakstedt. Selvfølgelig, gutter. Det er jo vi selv som bestemmer musikken i vårt program. Her er Nora Brakstedt og grammofonmelodien. Du mener vel alvor halvor? Det var Nora Brakstedt og grammofonmelodien. Du mener vel alvor halvor? Tenk så fint det hadde vært å få sove sammen med Nora Brakstedt. Sommer! Ja, den satt. Men hva har dere gutter gjort siden i går? Vi starter med deg, Tore, eller Ulvungen, som vi kaller deg. Ja, ikke så mye. Jeg drakk veldig mye rabarbrasaft, og så kastet jeg småstein etter tyskerne. Å, du er gæren. Ja, nå må du ikke havne på grini igjen, Ulvungen. Men hva gjorde du, vaktmesteren? Ikke noe. Jeg leste litt på leksene, og så hørte jeg litt grann på siste nytt fra London. Nei, det tror jeg ikke noe på. Nei, du har rett. Jeg leste bare på leksene. Men det er vel ingen som bryr seg om hva vildstyringen gjorde i går? Jo, si det. Jo da, jeg sov sammen med en tyskertøs. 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 Tyskertøs.
Ja, det var ja, det var jo mye, vi hadde mye stivere språk da. Vi var, ikke, var kanskje mer manusbasert enn det er nå. Ja, det var det, men alle i NRK snakket sånn på den tiden. Ja, ja, ikke sant? Mm. Så jeg husker den tiden der, tenkte jeg, vi har overlevd ganske mange NRK-programmer altså. Mm. Absolutt. Ja, det har vi. Ja, kan godt sende noen flere spørsmål. Jeg vet ikke om vi skal svare på så veldig mange flere, men da er det en anbefaler jeg å ikke sende. Jo, men hvis det er bra nok, så svarer på det, ikke sant? Okay, det skjønner okay. Du. Ja. NRK. Ja, kan jeg bryte inn? Du er med på programmet, du og Tore. Det er ikke å bryte inn det, det er bare å ta ordet det. Her er alle ja, nesten likeverdige. Jeg er programleder okay. Si noe filosofisk. Nei, det blir ikke så veldig filosofisk, men jeg tror det er et spørsmål som Steinar vil anse som et som har gått gjennom nåløyet. Det er Erlend som spør: hva er nikket ditt, altså kallenavnet ditt i Battlefield 2, Steinar? Han foreslår at du møtes på battlefield.no-server for taft, altså sånn dataspørsmål til deg. Jeg vil helst ikke gå ut med hva navnet mitt er der, for da blir det så veldig mye, det blir så veldig mye fokus på meg. Når jeg er på slagmarken, så liker jeg å være kanskje en loner, kanskje en sniper. Så da, hvis noen vet navnet, så liker jeg. Men hva er det du kaller det? Si det. Jeg helst ikke si det. Jo, si det, Steinar, si det. Nei, si det. Dere vet det veldig godt, jeg vil ikke si det. Er det det som er sånn gale rumpedreper? Nei, det er ikke crazy ass killer, det er crazy ice killer. Crazy Ice. Crazy Ice killer. Skrevet på en annen måte, en annerledes måte. Det er ikke crazy. Enn hva man vanligvis ville gjort. Ja. Så er det en som har, vi må bare ta et spørsmål også. Fester dere overhodet ikke ved at en person som heter Gunn er utrustet med et skrotum? Vi tok jo denne tekstmeldingen i sted om Gunn som liker å lufte kroppen sin med føner underlivet. Ja, føner underlivet sin. Jo, selvfølgelig gjør vi det. Ja. Vi fester oss ved det. Selvfølgelig fester vi oss ved det. Men vi er ikke fordomsfulle, vi. Nei, vi vil ikke dømme noen. Nei. Og hvis Gunn har valgt å ha et skrotum, så er det, altså vi lever i et fritt land, og Norge er fortsatt et demokrati, så hvis Gunn vil ha skrotum, så har Gunn det. Og hvis Gunn er en forkortelse for Gunnar, så er det også greit. Eller hvis det han kaller seg for Gunn, for eksempel. Det er tøff. Kanskje det er to ender. Og Gunn skrives jo kun med en. Og hvis det blir diktatur, så må skrotum fjernes, er det det du sier? Ja, man skal helst, i diktatur så skal man helst ikke ha skrotum hvis man er kvinne. Det anbefales ikke i diktatur. I Irak, for eksempel, alle kvinner med skrotum, klipper rett av. Klipper av skrotum? Ja, det klipper av. Rett av. Uten bedøvelse. Ok, skal vi runde av sendingen vår, gutter? Yes. Kan noen forklare hvordan vi gjør det? Vær så god. Nei, du kan si det til Tore. Vi har en sjokkmaskin som foregår på den måten at man setter på litt musikk. Etter at musikken slutter, så vil den som sist trykker på knappen på spaken de har i hånda, få støtt. Steinar er spesialist i å få støtt, for ja. Han er så treg. Ja. Klare gutter? Ja. Klare gutter. Det er riktig, det er helt riktig. Det er... Jeg fikk sånn som hvis man får vann i nesa i svømmehallen. Ja, hva får man da? Man får sånn rar følelse i nesa. Ja, det fikk du nå. Ja, det gjør det. Det er ganske vondt altså. Steinar, ja? Har du lyst til å skyte Tore? Det er ingenting jeg har mer lyst til i dag. Da skal du få lov til det. Ikke skyte over hofta da. Jeg skyte deg i ribbefettet. Kjente den? Men husk at vi skyter hverandre her i radioresepsjonen av glede. Anbefaler ingen andre å bruke noe tyngre våpen enn softgunpumpagle som vi bruker her hos oss. Vi runder av sendingen, minner om vår podcasttjeneste nrk.no/podcast. Last oss ned til din PC eller gå direkte inn på iTunes og trykk på den. Ha det, gutter! Ha det! Ha det!